Det startet som en drøm, med et ønske om å vise mennesker det enorme potensialet som bor i oss. Etter en nær-døden-opplevelse i 1986 fikk jeg en intuitiv innsikt om hvordan vi fungerer som mennesker. Jeg startet min søken etter svar, og etter 24 år med egen utvikling og forskning, kom jeg frem til et system som jeg selv kunne bruke for å være på en god plass i livet. Tross alle de traumer jeg hadde opplevd og hadde med meg i min bagasje. Med all erfaring og kunnskap og innsikt jeg hadde fått i disse årene, utviklet jeg min livsfilosofi til et grunnkurs, der jeg ville hjelpe andre mennesker til å se, åpne og bruke mer av de ressurser som bor i oss alle. Drømmen ble til virkelighet, og i 2009 sto jeg klar til å starte. Aller først måtte jeg ha en organisasjon som kunne fungere som en paraply, der jeg kunne tilby dette arbeidet i et fellesskap med andre som også ønsket det samme som meg. Organisasjonen måtte ha et navn, og for meg ble det helt naturlig med Unique Mind ESP. Unique fordi jeg tror på det unike i hvert enkelt menneske, og at alle har sin unike betydning og verdi. Mind fordi ved å bruke et større nettverk i hjernen kan vi styre og få tilgang til det bevisste og det ubevisste samtidig. ESP fordi jeg ser på den som vår viktigste ressurs for å kunne styrke vår intuitive tenkning. Den er vårt indre sansapparat og åpner for et ubrukt potensial. Navnet måtte også fungere internasjonalt, fordi min drøm er at alle i hele verden skal se sin verdi, sine muligheter og sitt potensial. Når du ser symbolet i logoen, ønsker jeg at du skal se et individ, et menneske i balanse. Et menneske består av 2 dimensjoner og 2 hjernehalvdeler, med et helt unikt potensial og helt unike muligheter. Hodet representerer et fellesskap, en verden av individer som kan løfte hverandre med et fokus rettet mot fredelige løsninger. Symbolet kan også ligne litt på et spor. Når vi endrer gamle spor i hjernen, kan vi endre fremtiden. Som mennesker kan vi bevisst være med og skape den forandringen vi ønsker å se, og sette våre spor for fremtiden. Logoen er et registrert varemerke, fordi jeg ønsket at de som tar kurs og utdanning hos oss, skal være sikre på kvalitet og innhold. Uansett hvor i verden de er, skal det gi en trygghet, samtidig som det beskytter min intensjon og drøm. Som økonom og med en rasjonell tilnærming til livet, ble forskning en viktig del for meg. Og intuitivt visste jeg at det kom til å bli viktig for fremtiden. Jeg ønsket å være trygg på at det tilbudet jeg ga, ville gi resultater, samtidig som at du som kursdeltager skal være trygg på at det er et kvalitetsarbeid med dokumenterte resultater. Det første forskningsprosjektet ble påbegynt allerede i 2010, og i 2017 ble det publisert i tidsskriftet Frontiers in Human Neuroscience. Det andre prosjektet ble gjennomført i 2016 og ble publisert i samme tidsskrift i 2018. Det at Unique Mind ESP er varemerket, og at kurset har publiserte artikler som viser dokumentasjon på effekten av kurset, gjør at min drøm om å dele dette arbeidet for å hjelpe andre også har blitt til en virkelighet. Kurset skulle også ha et navn, og for meg ga navnet seg selv. ESP, grunnkurs og fordypning. Det var bare det at ingen forsto hva kurset handlet om.
Det å beskrive hva dette består av med ett ord, var ingen enkel oppgave. Dette kurset handler om så mye. Det en kombinasjon av meditasjon, avspenning, mental trening og kognitive teknikker til å håndtere livets utfordringer. Og i januar 2014 byttet vi navnet til bevissthetstrening. Navnet kunne ikke varemerkes da det var for generisk, men med god hjelp og rådgivning fra patentkontoret valgte jeg å sette et TM bak bevissthetstrening. Jeg ville forsikre de som tok kurset, fordi det selve kurset det var gjort forskning på, og ikke bevissthetstrening som et generisk ord. Kurset består av forelesninger om min livsfilosofi, en hjernetrening og 2 enkle teknikker som kan brukes til alt og i alle situasjoner i livet. Drømmen at alle skal få lære dette, og et av mange viktige mål å kunne tilby det til alle arenaer i samfunnet. Det ble satt i gang prosjekter i barnehage, skole og psykisk helse og rus. Og det ga en god erfaring på å finne den beste måten å nå ut på. Unique Mind ESP skulle tilby en utdanning og sertifisere personer innen forskjellige fagfelt. Men hva skulle sertifiseringen hete? Det var tid for nytenkning og utvikling. Flere har brukt ord og uttrykk som Borgens metode, Deborah Borgens metodikk og program. For meg det et system. Og ved hjelp av teknikkene kom navnet til meg gjennom en drøm, noe som alle kan gjenkjenne når vi sover på det. DB System, som en forkortelse for Deborah Borgen sitt system. Denne logoen kom også i et ledd i en kreativ prosess, for en utvidelse og en utvikling av veien videre. Jeg valgte en geometrisk figur som symboliserer det nettverket vi bygger ut i verden, og som hvert individ bygger i seg selv. Navnet og logoen fikk en ny betydning, og skulle ikke bare være navnet til sertifisering og utdanning, men representere alt vi lærer bort. DB System også et registrert varemerke, og vil fortsette å sikre arbeidet og alle som har deltatt på kurs og deltar i fremtiden. Albert Einstein har vært en inspirasjon på min vei. Utsagnet «gjør alt så enkelt som mulig, men ikke enklere» ble av stor betydning for meg. Alt jeg utvikler skal være enkelt, men ikke enklere enn at det skal ha en nytteverdi. Så i fremtiden utdanner Unique Mind ESP deg i DB System. Min drøm blitt til virkelighet. Vi mange som kan løfte og hjelpe mennesker gjennom DB System. Det åpner et nettverk av muligheter. Vi har alle et ubrukt potensial som vi kan hente frem for å få det beste ut av livet. Vi kan gå forbi vårt eget ego og fordømmelse, og være i verden med nye øyne. Jeg ser på verden som et puslespill, der alle brikkene må være for at det skal gå opp. Du og jeg brikker i dette puslespillet, og vi kan velge bevisst å være med på å skape den forandringen vi ønsker å se, og sette våre spor for fremtiden. Tusen takk for at du hørte på denne historien, og har du lyst, det bare å dele den med andre, slik at også de vet om mulighetene som finnes og bor i dem.